Sidland, og det er jo en avansert bostad, for her er jo da hovedrom, stove og kjøkene, og nedunder her har de da soveplass. Så dette må jo være en bra plass å bo, bortsett fra at det var ikke så mange som bodde her. Men i 1985 så var det en nabo av oss som jeg tror ikke han er med her. Han er vel belemret med arbeidslivet, han enda, så han kan ikke stille her. Han var her ute og fant ei øks, ei steinalderøks, og den sendte han jo til Bergen museum, som han skulle, og den ligger nå med bildet ute på bremnes.no. Ifølge Bergen museum så var det en typisk vestlandsøks, mer presist kanskje en vespestadøks, for hun kom jo ned rundt Bømlo naturligvis. De var jo gode på øks der. Og hun har en alder på minst 4000 år, sier de. Da er vi jo i slutten av steinalderen. Så da er det vi har av fysisk dokumentasjon på at det har vært folk her på den tida. Og på da jeg skriver om Hidland, så siterer jeg jo en historiker som har skrevet i Strilesoga om steinalderen, og han sier at hvis vi tar for oss alle boplassene som er registrert i Midt- og Nordhordland, det var noe da som var hans område da, så behøver vi ikke forestille oss at det var mer enn en håndfull mennesker som var innom på disse plassene i steinalderen. Så noen stor befolkning kan vi ikke se for oss at det har vært her, men det er jo greit, det går jo an å søke ly her. Og på den tiden så sto jo sjøen 3-4-5 meter høyere opp, så da lå det jo helt i flomålet ditt da. Og det er jo en typisk lokalitet for sånne plasser. De var jo sjøfarende, disse folkene. Hvordan da fartøyet deres så ut da, har ikke jeg mye kunnskap om. Men det er et kapittel til her også, sånn som på gravplassen. Krigen, du vet, det var jo veldig mye englandsfart ifra Bremnes, og en gruppe kom fra Bergen til Sønstabovågen og ventet på skyss. Og de kunne jo ikke, de måtte jo gjemme seg mens de ventet, så de ble fraktet ut her. Og mor mi fortalte at hun hadde vært ute med mat til de her ute. Men jeg er ikke sikker på om de lå her om natten. Men i alle fall på dagtid så lå de i skjul her ute, tilfellig Gestapo kom til Vågen og skulle se etter folk. Men så kom det jo båt, så de fikk skyss over denne gruppen. Så da er siste gang det har bodd folk her, hvis man kan si at de bodde her, men det er ikke sikkert steinalderfolk ikke heller hadde så mye lengre opphold, vil jeg tro. Men vi ungene har nå hatt opphold her i oppveksten, så da er nå alltid kjekt med. Det var noe kjekt å gå ut her. Ja, nå ligger Litlaneset der borte, og vi skal til Litlaneset før vi gir oss. Der ute så er det en granskogen står. Det er jo naturligvis et av mitt livs største tabber, det er jo greit nok, men han står nå der. Og der tenkte jeg vi kunne ha kaffepause, for de har vel med dere noe.
Så det er da fint å stikke. Gullkronevitsjå, heter det. Når jeg har hjemme skoleelever, så har jeg jo benyttet den haugen der til å si noe om naturlandskapet, men jeg tror ikke jeg trenger å gjøre det i dag. Vi kjenner landskapet vårt. Og så vi skal nå gå videre til Torgeirs gjerde. Der er det en husmann som jeg har lyst til å minnes litt. Så vi går opp der. Simon, du går som nummer en du nå da. Så går de andre og vi går til slutt. Vi er vekslet litt av det her til det. Nøyr fjell, det er frønder, det er sjalver i tsama, en ordstid. Det er aldri kveimer ser gådan getur. Det er feil, det er frønde, det er sjalvur i tsama. Jeg vet ein at aldri døyr, domer om døden kveld.